Ja, det ser ut som han har kjørt ganske snabbt denne bilen. Han har ikke fått med seg hele systemet bak her, men avgassen for å henge og dingle. Det var mystisk, hva? Midt i avviket, du. En mystisk bil, skal vi se. Det er oppe nå. Ingen mennesker her. Bulket, han bulkemålet. Han har sikkert kollidert med en norske. Det er åpent her. Man må nesten filme en. Det er ingen som bor her i denne bilen. Den er tom. Nøkkelen så jo. Nei, ingen nøkkel. Det var skumt. Det er en skum. Det synes som jeg feirer. Det er så 17. mai, men det må være flaggets dag. Nasjonaldagens svensk flagg renner her. Det er en fin bil her, faktisk. Jeg kunne tenke meg å kjøpe den her. Skjener opp litt. Det var fint den. Det er siste trend, tenker jeg. Den skjeva. Det har vært noen ting å ha det her. Det er klart den måtte russes opp litt. Jeg tror ikke jeg skal ta den til Norge, tenker jeg, men det går ikke til det, for det er for mye rust i selve systemet. Så det ut med et gods, står det. Ja. Ja, skal vi se, det her var skumt. Den skummeste bilen i hele verden, tror jeg. Han har hatt en hård medfart. Den har kjørt over fjellet. Kanskje kom fra Norge, tror jeg. Jeg tror han kom fra Norge. Ja, det var faen merkelig. Jeg ligner på min gamle bil, nemlig. Derfor er jeg litt interessert. Jeg hadde nemlig en sånn en gang i tiden. Fast det var en annen farge på det. Det ser ut som det måler om. Det kan være den gamle bilen min, kanskje. Faen, vet du. Hvordan faen har havnet i Sverige? Hvordan har havnet hit? Det var merkelig, men... Ja, du ser her nå. Kjøp på fylleren, ja, det forstår jeg. Kjøp på fylleren, ja, det har vi det. Jeg kjøpte den på fylleren, så. Ja, det er nok min gamle bil her med. Sparket hjem, og den har kjørt i søndag. Flere ganger her. Aha, der står noen ting bak her. Ja, det liker låses. Jeg er på spor, altså. Ja, det er sånn. Låses. Ja, det står her nå bakover her. Det er charme med ølmage, står det. Det er charme med ølmage, ja, sånn. Det er det siste trendet. Det er så mye merkelige ting her. Røkning er helt ok, står det. Nei, innan faen. Hello, vel, sheriff. Han er sheriff, han her. Ja, det forstår jeg. Han er sheriff, altså. Da skal man altså forvente seg at det kommer en sheriff og tar meg her nå, hvis det står her. Det var skumt. Det er ikke du som eier bil, vel? Er det du som eier bilen? Ja, faen, det er han der, tror jeg. En sheriff, altså. Det måste være han. Skal vi se. Det er ikke verdt å ta nummerplåten på, for da blir det helvete her. Vi later som ikke vet hvem det er som... Det er ingen nummerplåt på hele tatt, så... Den er jo uregistrert. Det er ingen nummerplåt her, nei. Nei, jeg vet ikke hva nummer. Skum jævlen her. Ja, hva vi skal hitte på nå. Jeg skal ha kjøpt den bilen, men jeg vet ikke om jeg skal snakke med meg. Det kommer en mann der. Hallo, grabb, er det din bil her? Hallo? Hei, er det din bil som står her? Hei. Skal du selge bilen? Har på svanen inn av meg, ja. Det er ingen som vet av det her bilen, kanskje. Det er klart. Kjøp på fylleren, vi tar den. Marsøting. Kjøp på fylleren, ja.